på den tiden hun begynte å komme oftere. Hallo! Den gule kommoden din passer ikke helt inn i min stue. Jeg synes fargen helt glimrende. Det vel hele veggene der noe galt med. Du vil bli kvitt den du aldri haft. Ja. Nei, da det to ting du må gjøre. En, kjøp svømmebriller. Svømmebriller? Ja, så du ikke blir så rød i øya. Og det andre... Ligg med henne. Nei. Hva holder du på? Jeg har fått sparken. Men, så fint. Da kan vi jo dra på ferie. Ja. Hvor er vi da? Det vet jeg ikke. Jeg bare føler at vi har ønsket her at det er noen som venter på oss. Jævla feit! Liker du å kjøre båt? Er det noe sånn kamasutra-greier, eller? Nei, jeg tenkte på båt. Du, et forhold som er basert på noe ekte har jo ingenting å frykte. Som vårt. Er du blitt kvitt henne nå? Jeg jobber med saken. Da reiser jeg bare, da. Ulykkelig, du. Som har livet framfor deg. Ja, det hadde vel du også en gang, det. I will lock you up in my basement and come to you every day and make love to you. Wouldn't that be nice? That depends a lot on the basement. Hvis du synes at det en bortkjent drittunge, så kan du bare si fra hvis det sånn... Hold kjeft! Jeg vil ha deg, men jeg gjorde ikke for å være snill! Og nå blir du med, og så skal vi kose oss!